han kalle. Han var grei og god som gull. Tenk at nesen hans var en gullerot, begge øynene av kull. Snømannen kalle var av is og snø og vann. Men det sies at i en vinternatt ble det liv i Kallemann. Velkommen til episode nummer 7 i Gjengekameratenes romjulskalender. Men det er ikke mange episoder igjen nå. Nei. Og vi er jo selvfølgelig like takknemlige for at det er like mange som følger med. Så er det bare å tenne? Det er bare å tenne på. Ta hele rekka da. Så fyrer vi opp. Kan ikke du si litt hva vi skal ha om i dag, Olav? På programmet i dag står det 60 meter sprint. Det står langis, langemyr. Og det står langis, langemyr. Det blir en del langemyr i dag. Så digg da. Gode venn. Det er den beste myra. Yes, vi har selvfølgelig en overraskelse når det gjelder langemyr. Det er det jo faktisk ingen tvil om. Det har vi. Så det kommer vi mer inn på. Men vi hadde da dagens utfordring. Den må vi egentlig bare gønne på med en gang. Den gønner vi bare på med en gang. Dere kan bare se hvordan det gikk her nå. Så det var sykt ding. Jeg hadde jo en krisestart, men vi holdt ganske likt tempo. Jeg så deg i siden hele veien, faktisk. Overraskende greit. Jeg trodde egentlig du skulle være mye raskere med. Ja. Så det, jeg er fornøyd med det. Det er jo digg. Men. Da som det var unna, så kan vi jo gå videre til det vi faktisk virkelig må bruke tida på i dag. Fordi at det er en mann som heter Rune Langmyr. Vi har hatt masse om han i videoene våre før, så de fleste bør kjenne han. Men for de som mot formodning ikke skulle vite hvem denne fyren er, ja, så er det da altså Eide Havns aller største sønn. Han elsker krabber, og han har jo en lang merittliste. Det er det jo ingen tvil om. Han er norgesmester i alt som kan kastes. Petang. Og øks. Og frisbee. Og golf. Er han norgesmesteren med, egentlig? Skryting. Det vet jeg ikke. Sikkert tulling. Norgesmester i å lage badestamp og bastu. Ja. Og det i å leie ut sitt stillas. Ja, ok, det er han også god til. Ja. Og så er han ganske god til å kødde med folk på Facebook. Ja, det er han faktisk. Ja. Og han, alle vet jo hvordan han er som person. Mm. Så vi, men ikke alle vet hvordan han var som person før, kanskje. Fordi at dagens klipp, der skal vi jo ha et klipp av han. Det skal vi. Og det er ganske lenge siden det klippet. Ja, vi kjører bare på rett på dagens klipp. Vi gjør det. Videoen her, den har jeg sett. 1500 kroner! 1500 kroner! Jeg har sett den videoen så mange ganger, og det er så gøy. Og jeg vet, det er et hull som ikke eksisterer lenger nå. Men, altså, den videoen der, den er fantastisk. Ja, den er nydelig. Det er ikke så mye, da. Nei. Men han var i hvert fall glad for Ace, og jeg tror ikke vi hadde sett så mye jubling nå. Nei. Og det er jo noen år siden, jeg vet ikke. Nei, jeg aner ikke noe. Peiling. Så det er en av de gode bitene som ligger av Langemyr ute på YouTube. Det må jo... Åh, det er så mye kulsier igjen. Det er helt sykt mye kulsier, liksom. Det er litt brus. Ja, ja. Det må bare sjekke ut mange klipp som ligger med Langemyr, både på vår side. Og så spiller han også en del konkurranser. Ja, ja, og han har morsomme kommentarer der også. Veldig morsomme kommentarer, så det er bare å stå på. Neida, altså vi... Vi går over faktisk til en ny spalte som er kun for i dag. Ja, den er bare for i dag. Hva heter den? Dagens påmelding. Ja, eller dagens overraskelse. Dagens overraskelse? Det er det. Yes, vi kjører dagens overraskelse.
Da er det klart for spalten Mel Rune Langemyr på farmen. Det er vi rett og slett. Jeg sendte Rune en melding, eller skrev på veggen til ham på Facebook, at du er det perfekte objektet å ha på farmen. Hvor mange likes fikk du? Nei, det var nærmere 100, ja. Og veldig mange kommentarer, og folk var veldig positive til dette. Mm. Og det, altså Rune er jo den perfekte deltakeren på farmen. Mm. Ja, altså TV-personligheten der er helt kong. Han kan masse om sånn farmen ting å gjøre, ja. Og så i tillegg er han dritvittig. Og på en måte han er ganske veldig flink. Ja, og veldig direkte, ja. Liksom, men han sier ting sånn som det skal være. Men likevel så er han veldig flink til å være sammen med folk. Ja, så veldig. Så det tror jeg var. Og så er han flink til å ta vare på de som liksom skiller seg litt ut, sånn som oss. Men hvis, ja sånn. Men jeg tror også hvis det er noen han ikke liker, så får du se det. Så får du nok se det. Så det vi har her, dere kan se her når vi smekker inn skjermen her, så ser dere vi har fylt ut her nå med navn og alt, fødselsdato og lignende. Og så vi er liksom ikke helt sikre på alt det her, men, ja, men arvingen har han cirka 10 år, det kan være han. Jeg tror han er litt eldre. Jeg tror vi får PC han hvis han er... Skriver 11. Nei, vi skriver 12. Okay. Fordi at sånn at vi er liksom er forsikret til en sånn PC-melding, vet du, fra arvingen. Fra Kevin. Fra Kevin. Så han single, det er han, så vidt ja, vi vet. Ja, så, vi, ja, det er, så, ja, så ja, sykt satt, er det du skulle si. Nei, men han er litt frem tilbake. Men, han, det, han har noen sånne, var det ikke noen asiatiske babes han likte? Åja, jeg tror ikke, ja, det har han veldig fornøyd med de asiatiske babes. Men uansett da. Lærerassistent, han er litt sånn der greier der da. Vi går fra videregående skole på utdanning. Ja, jeg tror egentlig han har hatt høyere utdanning hvis han skal være lærer. Men, ja, men jeg tror egentlig han er lærer, men sånn, egentlig så har han ikke på en måte lov til. Altså, litt sånn personlighetsmessig så kanskje ikke han er egentlig noe mer enn videregående, liksom. Arendal-dialekt, det har han. Kristendommen, det går vi for foreldre. Det er råsjans, men vi får bare satse men, på det. Ja, men også høyde, ja, litt lavere enn oss. Vekt... 105, er du sikker på at vi ikke skal stille den opp til 110? Ja, men det er rundt den der da. Nei, jeg tipper det. Med vond rygg da, så er det noe på 115, men, ja. Men vi går for det. Og så har vi funnet noen fantastiske, flotte bilder her. Ja, vi skal få de opp for dere. Skal vi det? Ja. Det kan vi... Sånn da? Ja, det kan vi få til her. Se her, vet du. Her har vi sjekkassen, vet du. Det er ikke noe tvil. Neste bilde. Her, det var kropp. Vi skulle vise bildet kropp. Så det her er kroppsfasongen til Langemyr da. Mm. Og så her har vi et sånt valgfritt bilde som vi har lagt til. Dette synes vi er Rune i et nøtteskalle. Men vi tar også og fyller ut dette her, og så sender vi det her inn. Så her har jeg fått en liten smakebit på hva egentlig vi skal skrive. Skriver inn. Så her har vi skal gå videre med spesielle egenskaper. Bakgrunn. Hvem er du i vennegjengen? Hvem er du i vennegjengen? Beskriv når du sist var i diskusjon med noen. I går, eller i dag. Nå. Hvorfor vil du være med på farmen? Og der skal vi bare fylle på. Ja, gønne på. Og så vi kommer til å fylle inn dette her, og så er det bare å trykke på fullfør, så er Langemyr med i farmen. Så det blir bra. Så vi men trykker. Du må bare få lokka ned det der greiene ganske fort nå da, yes. Fordi at vi skal ringe til Rune. Han skal jo være dagens quiz. Det skal han. Så vi får bare se, jeg vet ikke helt henne der nå, men han sa han skulle på jakt. Ja. I dag det har han gjort mye i Romjula, og vi vet så er Rune veldig glad i jakt. Han lurte oss en del ganger med at han alltid hadde med sånn der sammenleggbar rifle i frisbeegolfbagen. Ja, det var en løgn, fant du ut. Det var en løgn, det fant du ut etter hvert. Men, Rune. Er du der? Er du der? Jeg tror du er stille. Ja. Det jeg lurer på, det er når åpnet Kloppedal frisbeegolfbane, og hvor mange hull hadde vi da vi åpnet. Å faen, da løpte jeg tråd i hullet. Dere som har svar på dette i forhold til hvilket oppsett de hadde på Eidehavn første gangen. Ja, og når den var på plass. Dere er med da i trekningen om dagens premie. Som er en Champion Rock 3, 176 gram, gul som sånn, med fra Flyshop Norge. Det er han, og ikke minst så er han gjensignert. Så det var egentlig da episoden om Rune Langemyr, rett og slett. Så blir det veldig spennende å se om han klarer å bli valgt ut. Det er hvor vi bare krysser fingrene.
så jeg regner med at vi kommer til å få en telefon av Langemyr igjen nå, straks. Ja, i løpet av dagen, tenker jeg. Ja, og da blir det noen hissige meldinger fra han, tror jeg, for jeg tror han liker det. Nei, men han liker oppmerksomheten, det ikke noe tvil. Men hvis han blir valgt ut da, han kommer til å elske det. Ja. Og det, det må vi bare ha det sånn at vi har det på tape, fordi at det, etter hver farmen, når de så, altså finaldagen på farmen, så har de sånn farmenfest, hvor de tar med venner og familie på denne festen, hvor de ser finalesendingen sammen. Ja. Og det må vi bare ha her og nå, på film, at da ønsker meg og Eivind, vi ønsker å være med på denne finalefesten, som dine venner og nærmeste familie, Rune Langemyr. Ja. Det forventer vi nesten. Ja. Så det, det ser vi frem til, for vi er ganske sikre på at du kommer til å bli valgt ut av dette. Ja, det tror vi, ja. Så da håper jeg alle bare gleder seg til i morgen, nyttårsaften, og vi ses da, og takk for følge. Takk for følge. God romjul!